Et midtansiktsløft, det er faktisk løft av dette partiet som ligger her, altså kinnområdet. Og det har ingenting med et vanlig ansiktsløft å gjøre, hvor vi strammer dette partiet, altså langs kjevekammen hovedsakelig. Så et midtansiktsløft, det løfter vi med kikkhullsteknikk fra tinningen og munnen, som ikke etterlater noen arr. Og så løfter vi rett og slett opp bløtdelene som har seget ned.